Nå skal vi se på addisjon og subtraksjon av brøker. Altså vi skal pluss og minus med brøkene. Brøkrekning blir enklere hvis vi bare har brøker. Derfor er det lurt å gjøre om blandet tal og uekte brøk til et helt tal i en brøk. Vi for eksempel nevner eiendom. Her ser vi 2 og 2 tredeler oppe. Og det kan jeg gjøre om. Jo, for jeg har 2 hele, det vil si jeg har 3 pluss 3 er 6, og de 2, da får jeg at det er 8 tredeler. Nå har jeg gjort den om. Mens her nede står det 3, og hva kan jeg gjøre opp den til? Jo, jeg kan gjøre den opp hvis jeg da har som nevner 1, så blir det jo 3 oppe. Hadde jeg gjort at en annen nevner, for eksempel nevner 3. Da måtte jeg tenke 3 ganger 3. Aha. 9. Ser dere sammenhengen her? Jeg håper det. Så går vi litt videre. Og når vi skal plusse, altså addere, addisjon, med brøk, så skal vi bare rekne det rett ut. Så lenge det er lik nevner. Nevneren nede her er like. Dermed kan vi ta 2 pluss 3 er 5. 6 deler. Det blir svaret. Men nevneren her må være lik. Så lenge den er like, så er det bare til å rekne ut. Altså, vi adderer og subtraherer brøker med samme nevner. Adderer og subtraherer, teller og let nevneren stå. Sant? Det er fellesnevner, så lenge telljerne ligger. Jeg kan ta et nytt eksempel. For eksempel 4 åttedeler pluss 4 åttedeler. Her har vi fellesnevner nede. Det er likt. Dermed kan vi skrive 8 åttedeler til slutt. Dette gjelder både subtraksjon og addisjon. Så det gjelder også når vi har minus i denne regelen. Da jobber dere litt, så kommer vi videre.